Ja, det er en kanonstart på Emanuel Carcó, så blir det spennende å se om Markus Berner og Tom og Mathias Ove Hansen kommer à jour med ham inn mot mål, og svaret er ja, det gjør de. Her kommer Mathias og vinner dette foran Markus, og det er bare å løpe for fullt inn, gutter, for det er dette som avgjør banefordelingen i